Jeg setter stor pris på at LO ønsker dere velkommen til det store fellesskapet. Vi er allerede en stor gruppe arbeidere som møter et økende behov fra næringslivet med å tilby våre tjenester som selvstendige konsulenter. Det å være selvstendig i forhold til å være ansatt, der er det en del forskjeller. For eksempel så har ikke en selvstendig næringsdriver samme rettigheter til dagpenge og sykepenge. Som selvstendig så kreves det selvfølgelig fullt fokus på jobben vi er innleid til å utføre. Så da er det veldig greit å ha LO til å ta vare på våre interesser og våre rettigheter og kjempe for det. Navnet mitt er Thomas Hjorte Hansen. Jeg driver som selvstendig kvalitetsinspektør i olje- og energibransjen. Grunnen til at jeg er medlem i Industri Energi er først og fremst på grunn av de gode medlemstilbudene som gjør at jeg sparer både tid og penger. Som selvstendig så kreves det selvfølgelig fullt fokus på jobben vi er innleid til å utføre. Så da er det veldig greit å ha LO til å ta vare på våre interesser og våre rettigheter og kjempe for det. Jeg synes tilbudet som LO kommer med til dere selvstendige er såpass bra at jeg vil anbefale alle å bli medlem.